venturing beyond the dream. Dusk is creeping in, but she wondered what she might find. Oh wow. Nei, jeg får liksom ikke til. Det er kula, det er kontroll. Jeg husker... Hva er det du gjør, Al? Jeg beveger ikke den. Nå vet jeg, ikke meg som beveger den, Al. Nei. Ja, jeg tror det. Og nå blir jeg inn. Oi. Ja. Åh, jeg visste en øl rett for meg. Ok, så jeg står her. Oi. Kanskje du prøver å ha en bra lyd, eller snur, eller Da er vi klare igjen. Litt sånn fiksing, men det er ikke det. Hva skal du gjøre da? Jeg skal danse. Danse, ja. Kanskje vi skal gå dit ned en kaffe da, kanskje? Mm. Eller... Nei. Nå leser. Å nei. Å nei, det er datteren. Ok, bra at vi ikke kom. Oi, der ble den våt. Må danse litt. Ok, hvis vi prøver å finne veien da. Inn hit. Til høyre eller til venstre? Jeg... Bort dit, det er det beste. Vi skal bort dit. Ja, til det høyre. Dit, i hvert fall. Men, jeg vet... Oh my god. Vi skal gå ned, og så bort. Og så... Når du har kommet bort, så går du bakover litt. Oi! Nei, ikke bort. Men bak. Bak? Bort fra steinene. Og jeg prøvde det. Jo, vent. Ja. Nei, ok. Ja, opp hit. Opp hit. Jeg får til, men liksom her er det sånn, det er ikke mer tak. Ja, jeg tenkte nettopp på det, men jeg trodde at jeg måtte hoppe. Vent litt, jeg vil gå av her. Du døde nå. Nei. Nei. Vent, jeg er her. Men jeg får meg opp. Jeg vet ikke. Se meg litt.
Jeg tror at jeg må... Vent, hæ? Det var en hål. Jeg kunne... Men vi får oss ikke opp, så nå må jeg gjøre det på nytt. Oi, nå funker det. Der. Endelig. Hvordan skal vi få oss opp, da? Men... Oi! Du går igjennom dette. Nei, jeg har litt noe at jeg tror jeg skal... Nei, jeg vet! Vi skal liksom opp dit, og så bort dit. Vi skal ta den tilbake igjen. Pass, Millie. Ja. Sånn. Og så skal vi... Det er smart. Så klart. Oi, den tok en rulle. Så søt. Endelig! Det tok 2000 timer. Ok. Bare til å finne ut. Skal vi se. Oi! Oi, det er bjeller og sånt der borte. Hva er vår lille mus? Der kommer hun eller han, lille Moss. Så jeg tipper vi skal bort til bjellene. Men det er jo noe der borte også. Skal vi gå hit først da, se om det er noe. Ødelegger litt ting. Det hjelper ikke da. Ok, da går vi bort til bjellene. Nei, du bokser deg der det er slåsnittet. Ja, er det ikke mer som en grindport? Ja. Stor mur, nesten. Ja, det så litt ut som en slott. Oi. Ok. Skal vi prøve... Oi! Åpne døra. Det var gøy. Men, ja, det var det jeg tenkte. Det er noe her oppe, tror jeg. Ha? Åja. Hva er det? Åh! Det var noen magiske ting som vi sikkert har brukt for senere. Oi, nei! Å nei! Skal jeg gå opp i tårnet? Ja. Nei, det går ikke. Nei, det men det funker ikke. Se da. Ok, vi går ned her. Ok, oi! En musmann! Eller en dam. Jeg vet ikke helt. Men det var så søtt. Hallo. Hallo. Det er bak. Hallo. Nei, den var jo hyggelig. Nei, men han gjorde jo ingenting gale. Vi går ned her. Det var en veldig fin plass da, egentlig. Åh, fiske. Hva er det? Der, ja. Ok. Det var skikkelig fint. Jeg er jo inne i vattnet, jeg, da. Ja. Åh, det er museunga! Oi, skal vi bli med deg inn? Huset? Inn i huset? Nei, det gikk ikke. Da tenker jeg vi går bort hit. Det skal jeg ikke. Jeg kan ikke gå der heller, jo. Wow, veldig. Jeg tror jeg... Nei, jeg bare gikk. Oi! Oi, der skal vi... Du skal gå! Jeg skal gå gjennom byen.
Er det, jeg må bare se om det var... Ja, jeg må se om det er noen magiske ting her en plass. Ok, vi kan gjøre noe med den her, for. Skal vi stoppe den? Ok, men... Oi. Plask. Ja, jeg tror det. Bruk den som bru. Ok. Vi ser først. Ok. Å nei, vent! Nei! Ups! Det gikk ikke. Nei, nei, stopp. Ok, så... Jeg får meg opp her. Det går helt fint. Jeg får meg opp her. Men så kan jeg... Så... vent litt. Jeg går bort hit. Oi. Ok. Der, ok. Kan jeg gå opp? Oi! Wow! Nå, så søtt. Nå skal skje det her. Da må jeg vente til den der. Ja! Sånn. Oi, så må jeg fikse den. Heia moss. Ok. Så, brua gikk ned. Over. Det var jo ikke så komplisert det, da. Sant, Lili? oi, oi, oi. Et ekorn! Den var fint. Skal vi slåss mot ekornet, eller er det snilt, tror du? Hallo? Jeg tror vi går inn her. Oi, det var lyst. Hva skjer nå? Ok, bare bla. Vi gir skjøren. Det er noe med onkelen i hvert fall. Han besøkte onkelen sin. Og de hadde det veldig fint. Da tenker jeg det er din tur, Millie. Det er min tur. Ja, jeg tenker det. Ok, vent, jeg må nødt bare prøve å explore. Alalala. Oh. Nå skal vi se her. Alalala. Så hva er dette her da? Oh. Wow. Hvor seng og sleng. Jeg har med sverdet mitt og er klar til å kjempe ekornet. Jo. Jure skal vi. Ja. Ja. Siden det er ingen annen ting jeg kan gjøre. Jeg bare følger etter det. Vet at jeg styrer noe? Tenk hvis vi går bort til et egenskap. Nå, men. Hvordan gjør jeg dette her, da? Jeg må gå av. Jeg tror at dette her ikke går. All. Jeg får meg ikke. Få mig bort dit. Åh.
Og det var bokser her. Å, dette var ok. Det går bra. Kristian, du er bakom posten. Ja. Klarer du å åpne deg med magien din? Ja. Jeg tror at det er en liten lus som bare flyr rundt. En liten lus? Nei, en mus. Åja, en mus. En flygende mus. Og så er vi her tilbake. Å, nå har du... Nå kan du dra den ut, den der og sånn. Bestefar. Å. Prøv å dra ut den seil da. Heia! Heia! Prøv å dra ut steilen. Ja. Vent. Ok. Skulle du dra den på? Oh, wow. Ok, så du må dra den vekk? Jeg tror det. Du må dra den bort, da. Du må dra den bort. Bra. Der. Du... Dette med, jo. Jeg prøver bare til å sette den ned. Vi går bare nærmere og nærmere seg. Ja. Ok, okay. Klarer du for det godt der på en måte? Ja, på en måte. På en måte? Ser du der? Ja. Hvordan skal jeg få meg opp nå, Oven? Jeg vet. Jeg vet. Ja! Det ser du da. Du må litt se i bak da. Nei, jeg føler ikke til å... Ista trengte jeg det. En portal? Å. Hvorfor tenkte vi ikke på dette her i stedet da? En swiss i vei. Wow. Det er veldig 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 veldig. Men av og til gjerne, av og til. Av og til. Ja, av og til. Av og til kommer ikke stilen. Okay. Og av og til er vi i en annen verden. Ja. Og nå er det... Det ser litt som et ark. Ja. Det ser liksom månen veldig godt. Okay. Vent, vent. Hvis jeg kan... Vent, hvis jeg kan styre den, kan jeg ikke bare da gå inn i portalen igjen. Og så er det ikke mer plank. Det er en ting inni plank. Jeg må kjøpe kjøle. Du vil kjære planke. Du er jo en ekkel kjære. Ja. Ok. Så nå kan jeg se om jeg klarer dette igjen uten å bli vått. Ja. Og så er det mange. Wow. Og er det der et troll? Det ser ut som et menneske. Ok, prøv å komme inn. Hvordan kom jeg hit? Hvordan? Ja, men hvordan kom jeg? Vent. Du likte å ha ny pinner, du, ja. På gulvet. Hvis du går litt lenger vekk, da, kanskje?
planke. Åh. Er jeg her? Jeg er så slow. Jeg må alltid... Men jeg må alltid vente på... Vent, jeg vil ikke... Ja. Og jeg trodde at det der var en magisk hånd. Hvordan? Ja, men må jeg liksom hoppe der? Ok. Å, men det der reinstyret er så creepy. Det skjer bare opp som en hånd. Jeg vet ikke hvordan man gjør dette spillet. Åh. Ok. Ja. Ja. Ikke min feil. Så får jeg håpe at jeg treffer noe. Ja. Vent. Vent. Jeg må... Sikte på den der. Nå kan du dra den opp. Og så får jeg håpe at det ikke er sånn. Sånn at det blir liksom høyere og høyere. Og jeg begynner å få vondt i hovet av dette her. Ok. Jeg må være trygg jeg også. Så. Og så er den der lille greia der. Jeg kikker gjennom meg et glal. Ekon! Ekon! Jeg skal slåss. Kanskje. Jeg må se her. Jeg kan gå gjennom her. Jeg tenker vi kan gå opp her. Ja, ser du? Jeg tenker masse. Jeg skal fange det rosa. Oi, jeg kunne... Oi. Det var det. Ja, det er sikkert noen som har hatt en kamp der, da. Ja, oi, der er vi. Ja, det var veldig mange sverd. Ok, skal vi se her. Ok, så stjerne, stjerne. Oi, oh, det stod ikke langt vekk. Ja, ja. Vi tar henne igjen. Det var fine tornene. Jeg så rett om at det var fine. Åh, jeg er ikke død enda. Jeg er død. Ok, fiksa meg selv. Det var jo bra. Men, ja, ja. Ok, så jeg må være forsiktig med det tornet i hvert fall. Hvordan skal vi... Alt er jo ikke av magi. Den er av magi. Ah, ok. Hvordan skal jeg komme over disse da? Sitt her. Åja, oh, åja! Oh, ja, det er sant. Jeg glemmer jo det. Det er bra du minner meg på.
Ja, du elsker å kutte ting, du. Yes, skal vi. Hvordan skal vi få... Nei. Hvordan skal jeg komme opp da? Nei, men du... Hva tror du, Mille? Åja! Her! Så klart! Nei! Ikke igjen. Ja, det er bra. Det er bra om man har så mange liv som man kan, ellers hadde vi vært døde for en stund siden, tror jeg. Nei, vi har jo brukt opp en del liv, så jeg tror vi har så mange som, ja, man vil egentlig. Åh, man kan gå her igjennom! Kanskje, er det noe magisk oppe der? Som vi bør ta, eller? Nei, jeg tror det går fint. Hvis du spiller med meg da, vi blir ferdige. Det er bare sånn litt mindre enn 10 minutter igjen. 5 minutter, kanskje? Ok. Dette var jo ikke skummelt i det hele tatt. Kjøst en rosa lys da? Oi. Er du kopp? Ok, den skal jeg slås mot i hvert fall. Å nei, nå mister jeg liv. Da kan det hende jeg dør, sant? Ok, så når jeg slår tilbake, så må jeg bare gå litt vekk. Det går fint. Ja, jeg får taken på det her. Så går det fint, så lenge det ikke kommer. Åja, da bare så. Ok, det går fint. Vi må finne det rosa lyset. Her var det litt finere ring enn i sted. Oi. Da var vi ferdig med det. Nesten kapitlet. Skal vi bla... Oi! Wow. Det var en fin bok, da. Ja, jeg tror dette er et fint punkt å avslutte på. Så da sier vi tusen takk for at dere så på, og vi spilte Moss på PlayStation med VR. Det anbefaler vi. Det var veldig gøy. Ok, ha det!